God dag alle sammen. I denne videoen finner du nesten alle spørsmålene fra muntlig norskprøve om temaet reising. Bør kollektivtransport bli gratis? Ja, jeg mener at kollektivtransport bør bli gratis. Dette ville oppmuntre flere mennesker til å bruke offentlig transport, noe som ville redusere trafikkork og forurensning. I tillegg ville det være en stor hjelp for lavinntektsfamilier. Men det er viktig å huske at pengene til å støtte gratis kollektivtransport må komme fra et sted som skatter eller offentlige budsjetter. Er det bedre å reise kollektivt enn å bruke bil? Det avhenger av situasjonen. Kollektivtransport er mer miljøvennlig og kan være mer effektivt i byer med mye trafikk. Det kan også være billigere, spesielt når du tar hensyn til kostnader som drivstoff, forsikring og parkering for bil. Men bil gir deg mer frihet og fleksibilitet, og kan være mer praktisk hvis du reiser med barn, har mye bagasje, eller bor i et område med dårlig kollektivtransport. Er du fornøyd med kollektivtilbudet på hjemstedet ditt? Ja, jeg er fornøyd med kollektivtilbudet på hjemstedet mitt. Bussene kommer ofte og er vanligvis punktlige. De dekker mange områder, noe som gjør det lett å komme seg rundt. Prisene er også rimelige, spesielt med månedskort. Jeg bruker dem regelmessig for å komme meg til jobb og andre steder. Jeg synes det er et effektivt og pålitelig alternativ til å kjøre bil. Hvilke transportmidler er det best å bruke? Valget av transportmiddel avhenger av distansen og personlige preferanser. For korte avstander er sykling og gange populært i Norge. Til lengre avstander er bil, buss eller tog gode alternativer. Norge har også et godt utbygd nettverk av fergeforbindelser, som er nyttig for reiser langs kysten. Fly er det beste alternativet for lange avstander, for eksempel mellom sør og nord i landet. Hvilke turistattraksjoner i Norge kjenner du? Jeg kjenner til flere turistattraksjoner i Norge. Først og fremst er det fjordene, som Geirangerfjorden og Nærøyfjorden, som står på UNESCOs verdensarvliste. Vi har også fjellene, med ikoniske turstier som Besseggen og Trolltunga. Norge er kjent for sine nordlys, spesielt i Nord-Norge. Vi har også kulturelle landemerker som Vigelandsparken i Oslo, Bryggen i Bergen og Nidarosdomen i Trondheim. For vinteraktiviteter er Holmenkollen og Trysil populære steder. Hvorfor bør turister besøke Norge? Turister bør besøke Norge fordi det er et land med unik og fantastisk natur. Norge har alt fra fjell, fjorder og nordlys til midnattssol. Det er også rik på kultur og historie, med vikingmuseer, stavekirker og moderne arkitektur. Norge tilbyr en rekke aktiviteter som fotturer, skigåing, fiske og seiling. Matelskere kan nyte fersk sjømat og tradisjonelle norske retter. Dessuten er nordmennene vennlige og hjelpsomme, og de fleste snakker engelsk godt. Hvordan er trafikken i Norge sammenlignet med i hjemlandet ditt? Trafikken i Norge er generelt roligere sammenlignet med hjemlandet mitt. Veiene er godt vedlikeholdt og skilta, og reglene overholdes nøye. Bilister er høflige og tålmodige. Imidlertid kan vinterforholdene være utfordrende med snø og is. Også i byene i rushtiden kan det være køer. Offentlig transport er pålitelig og brukes mye. Totalt sett er kjøreopplevelsen i Norge mer behagelig og tryggere enn i hjemlandet mitt. Hvordan er kollektivtransporten i Norge sammenlignet med hjemlandet ditt? Kollektivtransport i Norge er generelt sett veldig effektiv og pålitelig. Busser, tog, trikker og ferger går ofte og dekker store deler av landet, inkludert byer, tettsteder og rurale områder. I forhold til mitt hjemland kan jeg si at transportinfrastrukturen i Norge er mye mer utviklet
og organisert. Billetter kan kjøpes enkelt via apper, og informasjon om ruter og tidstabeller er lett tilgjengelig. Imidlertid kan kostnadene være høyere sammenlignet med hjemlandet mitt.